Da kjører vi taxi til Drammen. Vær så snill, til Drammen. Skal du ta den? Jeg går for det. Jeg gikk å åpne der. For da flyr vi helt bakover. Hold det der i stedet for. Jeg tror det er hånden jeg har på hans døra er låst. Nei, det er den ikke. Den er ledig. Ja, det er fordi alt er den. Det er jo en del sånn. Lokal dørsperre. Ja. Skoten for en gang skyld. Faktisk. Så står daltoget der sånn. Gjort. Ja, det er Drammen, og det er plattform på venstre side. Drammen, plattform til venstre. Du er flyttet, da. Nei, jeg står ut først. Så da åpner den døra her, for den er fin. Nå begynte jeg å jobbe med å være i Oslo, da. Der er flytoget. Ja, så tar vi ta senere. Nå må vi bare løpe over i spor 1.